Any step you take, any breath you breathe, even from mistakes, you'll be lost in me. In any winter morning, like the frost you see, and I'll be feeling it all, and you'll be lost in me. Any step you take, any breath you breathe, even from mistakes, you'll be lost in me. Any winter morning, like the frost you see, I'll be feeling you. Like a I'm not afraid to die.
Thank you.
tonight.
Mine damer og herrer, hei og velkommen til Gamer.no sin Logitech G Challenge Series. Vi kjører i gang med BX3 mot Expert Gaming. Og mitt navn er Tony Bostark-Stark. Jeg er deres hovedkommentator i dag, og med meg så har jeg vår godeste Andreas Winger Grøterud tar rollen i dag som ekspertkommentator, og det er en forrykende kamp vi har foran oss. Vi har to lag med historie mellom hverandre. De møttes jo i finalen av den aller første kvalifiseringen, hvor Bekstedt den gang tok til venstre, tror jeg. Vi får se hvordan det går i dag. Jeg vet en ekspert har bracket overpass, som er vårt første kart. Ufattelig mitt mye i den forrige uken. Så jeg er spent på om de kan komme nå, men først må de vinne knivrunden. Ja, vi har jo sett disse gutta her tidligere også, og det er jo Bekstedt som foreløpig ligger i ledelsen i serien her med 3 poeng. To poeng mer enn en ekspert. Ja, de hadde en god førstekamp mot insert name her, skal vi se. T-klubben som ikke møtte opp. Det er jo, vi får se hva som blir med T-klubben. De spilte mot Party Astronauts i går, var det vel, hvor de spilte 1-1. Hvis resultatet jeg husker er riktig, så de har jo egentlig ikke møtt noen i førstekampen sin. Så det her blir den første reelle testen for BX3, men BX3 som sagt er lag med resultat. Jeg vet de også har fått litt stikk mot for å prette litt, så de har fått krav om å gjøre det. Så det er godt mulig. De er meget godt forberedt til den kampen her. Det håper vi virkelig, for jeg vil tro det at vi kommer til å se en ganske spennende kamp her mellom disse lagene, for de er jo allerede godt kjent i norske CS-scenen. Ja, absolutt. Og på papiret fra tidligere så er nok BX3 kanskje hakket vassere. Ekspert gjort det godt internasjonalt, sliten litt mer nasjonalt. Hadde det vært mer standardiserte kart, så hadde det vært BX3 kanskje som hadde vært papirfavorittene. Men nå har det seg slik. Ekspert, som jeg vet, har flakket veldig mye. Stille sterkt på TC. Nå får vi se hva de kan finne på i Gunrun. Først så beveger de seg mot det, mens gutta i BX3 ikke er i nærheten engang. Vi har jo Jaken i ledelsen her som trykker inn side, og det er jo BX3 som får åpna opp her. Men Jaken får likevel med bomba i flokken. Nei da! Knien er i gang og får nekta den. Det er jo nesten strak arm her for BX3. Ja, vi ser at de også har spilt dette mappet litt, vet hvor folk pleier å plante i den småten der F9, og er litt heldig, men også rutinert og får tatt ned planteren der. Jakin, nå er det en 1-3 for Mak. Så om Måke kan utligne her litt grann da. Klokka tikker og går, men tråkker som en elefant. Blir spottet, får likevel tatt ut Mikkis, men holder ikke helt. Ja, blir ikke helt bortkasta. De får tatt ut 3 stykker, men likevel, de skulle gjerne hatt den planten og fått de ekstra pengene. Nå må de ut på en litt mer dobbel ekorunde istedenfor at de kan kjøpe opp en stunde. Det gjør at f.eks. Skippy kan kjøpe opp scouten her, så det er ikke, det er fremdeles rom for det, men de skulle absolutt ønske å ha planten der. Det vi kanskje burde adressere litt, for det her blir kanskje en litt saktere runde, vi får håpe. Ja, ja. Jeg så noe som skjedde i underground, så jeg tenkte jeg skulle la deg ta den. Ja, BX3 er jo allerede i full gang her for plukk etter plukk. Det er jo Stig og Spite som er de første to til å gå ned. Og Skippy blir jo da neste. Det er jo ikke så veldig mye Jakin og Måke får gjort her nå. Ja, nei, de har ikke fått uttelling på det de prøvde på nede i underground. De ville ha kjapt pick, så de kunne få lov å jobbe litt rundt og få brukt mappet. Nå er det det stikk motsatte som har skjedd. Mikkis pusher aggressivt, har lite å håpe. Er i ferd med å møte på Jakin, er det vel? Klart hvert fall å høre Jakin. Er klar over hvor han er. Fikk ikke helt plukka noe der, men Jakin hørte likevel scopet. Fikk plukka ned Mikke, som ikke hadde så veldig mye å håpe. 22. Blir til slutt pikka ut av Få se, hvem er det? Slick? Slickbya, stemmer. Ja. Vanskelig posisjon her for Mok. Ser også Slick som roterer opp på outside. Vet nøyaktig hvor han har han. Gjør det mulig for meg å jobbe litt her.
Og tråkker rett inn i skuldlinja til Slick, og Bexar sikrer seg en andre runde. Ja, man slipper ikke å gå rundt, for det to forskjellige steder han kan stå i tillegg til trappa, så hvis du går for langt ut, så det åpen for banken også, så det en veldig vanskelig site å ta, NAS-siten. Jeg snakket veldig mye om det sammen med både Nordic Warthogs og Splatta. Det er en utfordring. Expert Gaming, hvis vi fort skal ta det, har byttet ut Base, som spilte strålende i forrige kamp, mot Nordic Warthogs, med Mawk, som da har tidligere vært eldste. Så jeg er spent på å se hvordan det går. Mawk gjør en god jobb her i starten. Ja, men Fnino Karl er allerede i gang, og får litt utlengning, det er bare spart igjen. Prøver å hente en siste mann, men blir til slutt dratt ned av Slick i trappa. Ja, skal se om Expert Gaming får gjort noe særlig med denne første kjøperunden sin. Det er nå de må begynne å få noen runder på bordet, det er nå de må vise at de har practical kartet her. Det er nå de må kjøpe opp Mocha. Sånn ja, flink ut. Den kom litt trekt der. Ja, bra de ikke kjører noen rotasjons... Nei, noen spawn-avhengige taktikker. De kunne kanskje vært dette der for Mikkel, så det har en litt påvirkning. Klart det. Mawk prøver jo likevel å få ned Slick her da. Handler litt om skuldrene, men... prøver å holde en vinkel. Mikkel er likevel i gang for sin andre kill her nå. Bra jobb til Mikkis. Jeg er veldig fan av disse aggressive push-taktikkene som sete på det mappet her, spesielt i midt og lang. Så er Spirit i en god posisjon til å komme fra do-området. Kan gjøre mye skade. Prøver kanskje å spotte ut Slick, men det er jo Stig som får tatt ut, la oss se, VG. Blir det det? Der får Spite sin kill, men Mikkis får sin tredje her, prøver på sin fjerde. Bommer, er nede i 3 HP. Og blir stoppet helt fullstendig av Mawk. Det er en 2 mot 2 situasjon her nå for Fnien og Card. Og Fnien får tatt Man Adventures. Og igjen så er det Mawk som er siste mann. Ja, det er den som har fått det ting her for ekspert også. Blir tatt veldig lavt med den granaten. Prøver heller nå bare pushe ned planten. Jeg vet at de trenger penger, det er så smart gjort av Mawk det her. Det er jo at defusen er allerede i gang, men det er jo klart som... umulig situasjon, han gjør det best han kan, og resten av ekspertgutta må begynne også å connecte litt her nå. Det er ikke bare Mawk som kan gjøre ting. Han har 5 kills, de andre sitter på 1. Mikkis nå med en stor runde også kom seg opp på tabla. Godt at han får inn godfølelsen. Men resten av ekspertene må også begynne å dra vekt her nå. Bare force opp og kjøre en mye mer desentrisk operasjon nå. Det er jo da Stig og Spite som får åpnet opp på BX-3. Carl prøver å holde B-siten klar, men det er en vanskelig situasjon for Slick og Mikkis. Spesielt når Mikkis er den eneste hjem om AP-en, blir til slutt plukket ut av Stig. Strålende runde av Stig, får 3 stykker fra underground der, tar entry-killen på mannen som skal holde døra. Får også stengt fra hovedrotasjonsmomentet fra midt. Noe som gjør at de ikke har noen reelle retake å komme med. Jeg gir rett og slett et skoleeksempel på hvordan man burde spille pressure i midten av undergrunnen der. Ser du at Mikkis også trekker ned til undergrunnen veldig ofte. Får flashet ut 2 av Expert Gaming sine spillere. Går på piken, blir tatt ut av Spitey. Det er ikke bra for BX-ere her, for nå kan jo Spitey trekke seg rundt. Litt sånn hvor han vil. Spite og Stig var jo de to som gjorde mestparten forrige runde, så de har begynt å virkelig komme i form. Slick er jo litt vanskelig situasjon her, har ikke helt fått med seg at resten av Expert Gaming har trukket seg rundt. Hører den flashen. Er nå klar over at folk er på spotten, det er en 3 mot 3 situasjon. Carl er vel med Møkke ned på 5 HP. Det blir ikke han som gjør det, det må bli Slick og Fnien, som er i ferd med å møte på Spite. Det er jo Spite som har en veldig kinkig posisjon for Fnien, men Slick er jo den som utligner videre.
En fin granat. Kommer inn. Men da. Der, vet du. Det veldig, veldig, veldig enkelt sånn prestasjoner nå for ekspert. Det litt sånn at der det Spitty som får 3, Skippy som får 2. Forrige runde var det Stig som fikk 3 og Spitty som fikk 2. De må begynne å dra litt mer som lag, men taktikkene nå veldig, veldig gode. De baserer seg veldig på plukk. Sånn som der, da fikk de åpningen på november i midt, og da pushet de gjennom. De så at Slick ikke var interessert i å dekke en hullet på. Da var det kjørt ut på, fikk planten gratis før noen rotasjon kom igjen. Og så var det bare å holde retaken. Så det er smart. Har vi faktisk veldig spesielt fra Dekstra her. Full eko vil merke, og alle på B-siten, men det jo ingen fra Expert Gaming som i nærheten, annet enn Jaken, som hadde pushet inn. Jaken holder bare. Ser de der. Det jo Sparkle som klarer å stikke med to kills her. Det gjør det veldig vanskelig for BX-ere å gjøre noe videre her. Får kanskje tatt et par plukks hvis de heldige. Hvis de holder riktig. Veldig satte en spill. Nå vet jeg at jeg viser frem to stykker på B. Da satte resten av BX-ere mot A. Så nå det, hvis de skal gjøre noe, så må de gjøre det nå. Det var så fyr, og det en vegge som får tatt å spike. Jaken retalerer veldig fort. Og samtidig av spillerne av Expert Gaming finner hvert et kill der. Skal det lønne seg at VNG da mest sannsynligvis, med mindre noe drastisk har skjedd, så skal det være november. Eventuelt noe, om du ønsker. Men vi skal ikke, det står ikke oppført med noen annen spiller. Så han har bare glemt å endre navnet sitt. Så BNG er da november for de som ønsker å følge disse spillerne med nøye. Spite klarer å plukke én, men handler en skuddlinje på to stykker. Det jo da november som går på Spite. Ja, men en for en trail skal alltid være fordelen terroristene. Åpner opp kartet, men nå har de gått såpass aggressivt på i midt her BX-3 at det egentlig faktisk ikke tilfelle, for de har kontroll på midten. Da gjør det ikke noe om de mangler en person. Nå klarer likevel å hedde Skippy, får lovene ned til 10 HP, og blir da tvunget til å trekke hele en annen vei. Jeg ser på oppsettet her også fra Card of Nyen. Jeg veldig, veldig fan av oppsettet her. If Nyen skal ha full kontroll. Card står veldig utsatt, men han har relativt god kontroll på det som skjer her nå. Men risikerer å bli låst inne hvis han ikke får tatt Mok. Fikk likevel tatt Mok. Får også spottet ut Stig, og det jo da Nyen som sikrer ham med både Skippy og Jaken. Det bare Stig igjen. Kan han få gjort noe videre her nå da? Vet du hvor flere av spillerne hen? Martin Lafnien løper gjennom, plukker opp en AK og stiller seg opp for Stig som kommer roterende rundt fordi han får god informasjon fra hvem var det? Card? Det stemmer nok det, ja. Smart spiller her nå fra BX3 som sikrer sin femte runde. Men relativt god økonomi fremdeles fra ekspert. De fortsetter å få en del frags. Så skal ikke ta de for gitt helt ennå. Det jo høvdig likt på skålgrunnen her også mellom Gaming og BX3 når det kommer til antall frags, men det jo Card som får åpnet på Skippy, får også plukket ut Spitey her, men en 2-4-situasjon, det veldig vanskelig for Expert Gaming. Spesielt nå når Mikkes rett på andre siden av smoken, har lyst til å pinke igjennom, men Stig blir flashet, blir tatt ut av Stig Mok igjen da. For en runde av Card. Det så perfekt å se hvordan han gjør det. Det så herlig å se det. Han spiller, han går aggressivt tidlig. Ser en person som rusher ut. Det Q-et for at man november er vel, som rusher ned underground og ser mot døra. Så står de bare og egentlig holder en crossfire. Card tar sjansen, dytter hodet ut, ser at de fire der. Og da begynner bare kaoset. Og så når de først blir pushet nok, så tar de tilbake en strålende spil. Det blir jo noen som sikrer ham med early headshot, og Fnien får en fin dobbel mot Sears, som det heter. Fnien trenger bare på at smoken skal gå ut, sånn at han kan få pika. Og Spitey klarer likevel å plukke opp en fin dobbel der, en trippel faktisk! Redder jo nesten denne ekon alene for ekspert. Kan det være at Spitey klarer å stikke av med en ace her nå? Det kan jo være... Det blir jo
Helt fantastisk. Ja, episk. Så jeg liker det. Jeg bomben, splitte opp disse to da, sende en mot da, så Karl er unge til å løpe. November står igjen. Da har han bedre odds for å gjøre det nettopp det du snakker om. Ta han Ace og vinne runden. Hvis han faktisk smoker banken her nå, så skal han kunne, for han har plukket opp en smoke, da skal han kunne få tak i planten. Den der forbanna lampa der, den skyter jeg på selv hver gang. Det er jo da Karl som sikrer runden for BX3. Se at både Karl og Spite har gjort det ganske bra så langt. Det er de som har dominert Karl og Spite. Det var en sterk start fra Mox, så har Spite tatt over, vært med på de dominerende rundene. Det som kan kanskje settes til spørsmålstegn til, er det at Expert Gaming har fått alle rundene sine ved å gå mot A, mens det er for B de har gått i ettertid. Jeg skjønner det for en E-klunde, for det er lett å få entries mot B. Og de har gått ganske ganske ganske, ja, og som du ser der, Expert har ikke hatt helt helt med det. Nei, det blir da Mikke som åpner tidlig, men Spite retalierer ganske fort. Og det åpner mange muligheter for Expert Gaming her. Ja, for du ser, selv om Slick fikk igjen der, så har han ingen måte å forsvare annen på. Da må, sånn som du ser, November trekke opp, og resten må trekke opp også. Da er det muligheter, så blir tatt ut der også. Ja, det er jo en 2-3 situasjon her nå. Det blir jo vanskelig for begge spillerne ved BX3, i og med at dem nå risikerer å møte på tre stykker, altså en skuddlinje på ett spot. Men smoken har jo gått inn på A-siten her nå, og det kan jo... Jeg tvinger November til å rotere, men de valgte å ikke kjøre inn på dem også. Det ødelegger jo litt. Det gikk helt smaket ut, men tar også veldig mye skade, November. Veldig, veldig underlig runde, det er noe man kan si. Skal vi se da, Karl på rotasjonen blir plukket ned av Stig, og November med 4 HP får ikke gjort noe, for det er Spite som stikker av med det siste headshotet, og sikrer enda en runde for Expert Gaming, noe som er sårt trengt. Absolutt, det er 7-4 nå, de har slitet med å få noen runder på rad. Det er nøyaktig, nemlig BX3 som tok 3 runder på rad før Expert fikk den her. Og såpass tidlig i kampen så er det veldig viktig å hindre at BX3 kommer på får den der flyten der. Her kommer det da BX3 skuddlinje, den får tatt ut mok. Og den pusher videre, nei den trekker faktisk tilbake, men Spite og Skippy får hvert sitt plukk, og... gjør det ganske vanskelig for BX3 her nå å gjøre noe videre. For Jaken er også klar. Så ut som de ikke hadde noen reell plan utover det å egentlig bare rushe mitt. Og det måtte de betale for. Det er bare Card igjen her nå med sin trofaste digel. Så får vi se om han klarer en såkalt one dig. Men det blir Jaken. Det er morsomt å se hvor bra Spitty spiller det kartet her. Han hopper rundt, er, hva skal man si det, han er flytende fra posisjon til posisjon, er den som ofte løper rundt, leser spillet veldig, veldig godt nå, og har som et resultat 18 kills, selv om de bare har 5 runder på det siden her, Expert Gaming. Jaken som åpner opp tidlig med en god granat her, og får lova Nov ned til... noen av 40 HP. Får også inn et par andre skudd. Går han videre til 5, men det er jo videre Mikke som plukker her med Famasen sin da. Han mister jo ikke engang noe liv. Spite prøver å få tatt ut Mikkes, men Mikkes er jo i gang. Jeg vet ikke hva som er så vanskelig med denne posisjonen. Det burde jo være fint mulig å ta ut Mikkes her. Den granaten da. Mikkes får faktisk lov å stige veldig mye, og gjør det helt vanvittig vanskelig. For der står også Nov i trappa, med sine 5 HP. Hvis Jaken er smart her nå, så kan han gjøre det enda. Slik er våken og ser muligheten ned i 5 HP.
både han og November, men de klarer å overleve. 8-5 nå til Begstre. Det ser mørkt ut for ekspert. De må ta seg litt I nakken, må slutte å utfordre 1-1 mot en person som har en Galil, nei, beklager, Famas, og ikke noen nades engang. Han hadde 1 HE. Da kan dere bare sløpe over ham. Viser seg å være litt vanskelig det der, kanskje. Men igjen, vi ser jo Sander oppsett fra begge lagene. Men litt av spørsmål til deg som ekspertkommentator. Hva føler du om Overpass som en del av denne turneringa? Jeg må jo si at originalt når vi snakket om sammen med gamere om hvilke kart som skulle være med her, så var jeg ikke fan av hverken Cobblestone eller Overpass. Jeg har litt totalt mening. Jeg liker disse kartene veldig. Det jeg liker at det veldig mye muligheter som tre på Overpass. Det ingen, heller ingen skyboxer, så det veldig mye muligheter med smokes. Det veldig mye god dynamikk og til å tvinge rotasjoner fra setene, som igjen tester av hvor gode setelagene Så jeg liker dynamikken veldig godt på Overpass, faktisk. Ja, der har vi fått en analyse fra vår godeste ekspertkommentator også. Det jo godt å høre. Veldig, veldig interessant, og de endringene de har gjort har kun vært for det bedre hittil. Men slik så jeg I en spennende posisjon her, har fått med seg at Skippy på rotasjonen inn på vei, og blir tatt med, får faktisk tatt ut jaken også, det bare Siggen. Vel å merke kun 1 mot 3 her nå, blir lån etter 54 HP, får kanskje lagt ned bomba. Ikke å få de penger. Ikke pika ut Nov, for Nov fantastisk rask. Ja, de nødt til å få med siste runden her, men altså, det å ikke sjekke den vinkelen her, det blir som å røde på banan og ikke sjekke nuben. Det skal ikke forekomme. Det tre runder nå hvor den der ikke har blitt brukt. Beklager. Til bekampen I går så var det vel, nå skal jeg si for sikkert, men jeg mener det var Philip som fikk 2 gratis frags også I den vinkelen der. Og det tydelig at den der må dere sjekke, gutta. Så får vi se da, får vi faktisk et ganske hardt rush oppover mot mid og lang her. Vi ser om Vixos ikke klare, men det blir jo en 1-1 trade. Spite får sin nummer 2 og åpner opp veldig mye på A-siten. Ja, det som klart med det at de ikke nødvendigvis bunnet til å kjøre på A-siten hvis de bruker litt for lang tid, sånn som de kan fort finne på å gjøre. Fordi rotasjonen, som du ser, in effekt, og det veldig lett for ekspert å trekke tilbake. Nå velger vi faktisk å kjøre mot han, så vi får se hvordan det går. Carl setter seg I en vanskelig posisjon, blir plukket ned av Skippo, og det jo da Stig som får retaliert. November og Carl igjen prøver å rotere litt rundt, se om de får et kill her. Skippo har tatt ut bombeplanteren der. Carl walk, selv om han flashet, men så får likevel Carl. Det bare Nov igjen. Prøver å pushe inn, får faktisk tatt ut Spiter, men det Stig. Det blir litt hardt mot hardt. Det virker som at ekspert absolutt mener at de bedre på aim-aspekt, og derfor skal presse seg inn på site når de kan spille smart, og de har vist at de kan, at de også har evnen til å spille smart. Da det ikke nødvendig å presse seg inn mot 3 stykker på A-side, når de enkelt kan fake og løpe B og få den gratis. Og selvfølgelig, jeg vet at ekspert tenkte på det der. Så det kan det innenfor å sette litt spørsmålstegnene, I mine øyne. Ja, nå kommer jo Begstre med hardt push mot B-siten her. Det jo Spiker som først får den informasjonen. Får ikke gjort noe særlig, får først en headshot, får en 2, får en tredje da! Ja! Men nå får jakken. Nydelig jobb av Spiker, bare linje 1 på site der veldig lenge. Så får han 3 nydelige headshots som egentlig stopper rushen i sin effekt, eller hva man skal si. Stopper egentlig rushen helt alene I alle fall, og åpner opp tid for at både Måk og Jaken skal komme inn og ta og rydde opp. Så egentlig nok en gang Spiter viser hvor ufattelig dyktig han I denne kampen. 23 runder nå, og tar runder og sikrer ikke helt alene. Nå til det rush. Spiter ble I hvert fall tidlig flasha, det kan ikke bety så veldig bra for han blir plukket ned ganske tidlig. Og hele Bekstra allerede inne på siten. Måk satt fast med sandboksen her, får likevel tatt ut card med hjelp av Skippy. For posisjonen til Måk gjorde at de ikke kunne plante, det som så ufattelig viktig der. Stien I en vanskelig posisjon her nå.
kanskje fatte tre steder, men blir til slutt pika ut av Mok. Så det som startet som et veldig, veldig fint rush, jeg fikk ned to veldig kjapt, du kunne ha egentlig plantet deg ganske direkte. Ble egentlig en litt mislykket ekob som gjorde at de bare fikk to kills. Rett og slett bare fordi de ikke kunne klarte, Karl klarte å passe på shorten, hvor Mok kom og fikk hindret planten helt alene. En smog hadde løst problemet. Vi ser da, Bekstra med sin 3D-Eko her nå, møte på Skippy. Veldig smart på å rotere ned. Veldig, veldig etablert og rolig spill. Først da, det er jo Jaken som står ved toppen her. Og Skippy og Jaken får hvert sitt kill, men Skippy sikrer med nummer to. Jaken prøver å pike, får sin andre. Nei, det er så... De kunne skrive en skolebok på hvordan du skal spille midt, altså. Fordi Skippy ser en, innser, her er det et eller annet som skjer, det er rush, fordi flash og smoke kommer også. Bare tar en anti-flash, trekker tilbake igjen, det samme gjør Jaken, og så setter du seg bare opp en crossfire, sånn som det skal gjøres, mister ingen, smikk, smakk, ferdig, textbook. Jeg tror ikke Bekstra har lyst til å gjøre det en gang til, for å si det sånn. Nei, for nå ser vi fra Bekstra at den pusher sakten og sikkert mot B-sakten, og en fin headshot fra Alcard da, i undergrounden. Ja, Mok litt for aggressiv, går litt for langt ut, og da må han betale. Karl, beklager, Moken. Skal vi se her da, blir det en liten skulderlinje videre her nå. Det er Stig og Skippy som brillerer litt grann. Men Fnien får faktisk tatt ut også Skippy ved trappa her. Ja, gjør en god jobb med å trade Bekstra, ta kontroll over kartet, tvinger Expert så defensivt som mulig. Hvis du ser på posisjonen til Expert, så er Spidey veldig uten posisjon. Det samme er Jaken. Jaken kan ikke stoppe noe. Her nå må bare prøve også egentlig gjøre så mye skade som mulig. Det samme gjelder Spidey. Hvis han er heldig, så kan han få tre raske headshots. Får tatt ut Mikkes da, og utlignet til 2v2. Men bomba er jo allerede på vei ned til B-siten her, hvor Slick leder han Spidey alene med Famasen sin. Får tatt ut Slick med en fint headshot. Får også tatt ut Fnien da, ja! For noen enkelte prestasjoner av Expert er nå oppe i ledelsen for første gang i kampen. Det her gjør godt på selvfølelsen. De har vist nå at de har en veldig god seterunde. De har jo tross alt nå tatt fire runder på rappen. Og pengesituasjonen til Bekstra er ikke god, så de ligger an til top 5. Og det her er et ganske nøytralt kart. Det er litt setesidet, men det er slik vi har oppfattet det hittil. Det er fullt mulig å gjøre ting som til. Igjen, Skippy og Jaken. Trekker defensivt. Skoleeksempel. Ja, da Jaken skal sikre med første kill. Får også nummer 2, men klarer han å ta Fnien også? Ja, får også Fnien da! En fin trippel av Jaken der. Det blir Skippy som prøver å plukke neste, men Jaken får sin fjerde. Får også sin femte! Ja! Fantastisk runde av Jaken der, og greier sin neste runde av Expert Gaming. Oi, oi, oi. Ja, det var vel aldri noen tvil om at Expert kan handle opp med Bekstra på Aimen. Det var vel ikke det vi mente med at de kjørte inn, men at de valgte å spille mer på Aimen enn Smart. Nå viser de at de gjør det motsatte. De har Aimen til å supplementere det at de kan spille Smart. Og da skjer sånne runder som det der, hvor Jaken er i god posisjon, og de løper rett og slett inn i Aimen hans. Skippy får early pick på Card her, i Underground, og vi får nå se da hva som videre kommer til å skje her. Det er jo ikke godt at terroristene mister en person så tidlig. Spesielt når de ikke har fått pushet inn noen steder heller. Nei, altså... Oi! Oi! Dæven Mok! Gjennom Moken får tatt ut igjen. Random headshot, og det er Mikkes da som får ut til Spidey. Åpner opp litt randet på A-siten, men vi har jo Mok og Stig som holder basen. Stig ser noe her da. Mok som får kikket med, blir Mok. Stig blir tatt ut ganske fort av Nov her. Men Mok er i en god posisjon, får tatt ut Nov. Kan han få flere da? Blir til slutt tatt ut av Slick, men Skippy er allerede på plass ned mot siten. Og Mikkes med et fint skudd.
får til dem ikke, så har en god runde som egentlig sikrer det. De rundene som har fungert som noglende for B-Extra har vært i runde hvor de har gått plukk, hvor de ikke har gått noen rush-taktikker, men hvor de nettopp bare det har tatt seg tid til å prøve å finne aggressive kvartspillere, og så bare plukke de ut og få entries, og så bare egentlig rett og slett gå på enkeltmannsprestasjoner. Det har vært det eneste som har vært i nærheten å funke for ekspert, og det det de må fortsette å gjøre her nå. Men Mix vel glad for at han fikk ta vare på den AVP'en, for den dyr, og han hadde ikke hatt råd til å kjøpe opp en til. Nei, de var på det var en Hail Mary, som det heter på godt engelsk. Hvis det et ordtrykk man kan bruke. Får vi se da. Hvem som vil klare å stikke av med det første flagget her nå. Så rett og Carl prøver å spotte ut noen her, men det noen som åpner opp tidlig på jakken. Han så ikke at noen løpte inn der jakken, selv om han flashet den vinkelen. Det blir rett og slett tatt ut. Da ser du da tvinger de rotasjoner fra B. Spite da som klar ved Sears får tatt ut med fnien. Og Stig har fått ned satt og smoken går ned. Får tatt ut Slick, men Skippy aldri på plass. Får retaliert videre mot Nov. Det en 2-4 situasjon. Det veldig vanskelig for Carl her, for han blir også plukket ut av Skippy. Det bare Mikkes igjen med Alpen sin. Og bomba vil han merke. Ja, de hadde lagt igjen bomba før de kjørte inn på site. Så Mikkes en posisjon hvor han kan egentlig bare løpe inn på B, men han tipper vel at Speedy og resten av ekspertgruppa har skjønt hva som foregår. Det jo egentlig ikke tilfelle. Men har heller ikke lenger tiden, for han drøyer litt for lenge med å satse på den. Så sparer jeg over sin. Tror at han kan bruke den til noe godt i stedet for å skaffe planten. Som egentlig tvinger BXC nå ut i en dobbel eko. Jeg tror det hadde klart seg med en enkle hvis han hadde fått den bomba. Så jeg egentlig direkte uenig i den beslutningen av Mikkels. Vi får se hvordan det svarer seg, men også må de ha en eko. De må faktisk mest sannsynlig ha to. De får i hvert fall ikke fullt kjøp neste runde. De kommer til å mangle noen granater og slikt. Ja, Mikkis må nesten ta vare på den avfeden sin dersom Expert Gaming skulle få early flags her. Akkurat for nå velger å satse av kombiten. Det betyr at Mikkis ikke får brukt den avfeden sin til noe særlig egentlig, for de spiller såpass defensivt. Her, Expert. Skal vi se da. Jakin på spot. Får tatt ut to stykker her. Får han tredjemann da? Nei, det Stig som sikrer med videre to. Da bare Mikkis igjen. 15 HP prøver å stikke litt grann. Og eventuelt får et pick. Får tatt ut Jakin. Blir... lå ganske bra her, men... sitter alene. Blir også flashet ut. Skal vi se da om Mikkis klarer å... gjør noe videre her med den AVP'en alene. For det veldig vanskelig når du har en AVP mot fire tunge våpen. Ja, vanskelig situasjon det for Mikkels. Han må bare prøve å få så veldig mye ut av det som overhovedet mulig. Jeg vet at han har blitt mest sannsynlig flankert, og uansett hvor han går, så det natta. Der Spite som sikrer siste flagget, og enda en runde til Expert Gaming. Ja, P13 og veldig sterk runde av eksperter gjør det de skal. Stig også kom inn på riktig tidspunkt og får tatt ut to stykker. Men ikke sant, der ser du rammeverket. Her de da tre stykker på gardiler. De har veldig lite granater. Hadde Mikkis løpt og plantet for runden nå, så hadde de hatt fullt med våpen alle mann alle. I stedet for så mener Mikkis at denne AVP'en eller noen på BXC mener at Mikkis med AVP er såpass viktig at de kan si nei takk til 800 per person, som da hvis jeg er god i matte. Så det rundt 3600. De mener at det verdt 3600 å tape. Mikkis skaffer seg en AVP. Tradesen på vei inn, det en 2-2-situasjon her nå. Og Skippy får sin andre, men Jakin den som sikrer den siste flagget der, og gjør det ekstremt vanskelig for Bextra, for denne har jo ikke penger til å gjøre noe spesielt her nå. Ja, det blir vanskelig, det på 14. Det betyr at de må egentlig vinne den her Bextra, hvis de skal kunne gjøre noe. Det er ikke noe egentlig sitte på overtime, kan det se ut sånn, for de kjøper, nei da, de kjøper på 50 kevler, og det som verre her Bextra. Vi satser ikke alt, det blir sånn halvveis satsing. Da
vel sikre på at de skal ta den runden her da. Til tross for at de ikke har noe store våpen med seg. Spiken som møter på en skuddlinje blir skutt ned ganske fort, men Stig legger ned flammer, får også tatt ut Nord. Men Måk også på flankingen, får tatt ut to stykker da. For en strålende måte å avstige, hindre planten, utelukkende så slik, prøvde desperat å få ned den planten. Og irrelevant av det var BXT prøvde på der, så ville den planten blitt hindret. Strålende spill av Stig viser nettopp det som vi pratet om, at de har øvd på dette kartet. Det er ikke bare slik at de satt seg ned og bestemte seg for å spille det. Det er gøy at Expert klarer faktisk å ha så godt spill her. Skipper får åpnet tidlig på card, og det er Fnien som står i en litt vanskelig posisjon nå. Ja, de har jo vært smarte Expert, de har innsett at det lønner seg å øve på dette kartet. Jaken da, åpner på sin første. Får ikke Nov. Og det som er problemet da, Skippy er ikke på situasjon, så Nov vil kunne få plantene her. Krise for Expert. Definitivt. Bomma går ned. God tid for Mikkel, så kommer han seg i defensiv posisjon. Hør oss hvor Stig går. Skal vi se da. Mikkel blir tatt av Stig, og det er bare Nov igjen. Må skaffe seg nye headset, for det hørte til og med jeg med nedsatt lyd på spillet. Så der burde du hørt at Spikey drev å skape en. 16-10 Bextra underbygger vel det inntrykket det vi generelt tar av laget, det laget der, at de generelt øver alt for lite. Og tillater da at det blir 16-10 til Expert på et map som de burde tatt. De begynte veldig sterkt som sete, men svarte godt Expert og sikret seg 600 som til, noe som i teorien egentlig er veldig, veldig bra. Og viser også hvor sete-dominert det mappet her kan være. Ved å ta 10-1. Tok jo på det meste her, delte den ned i midten. Tok 5 runder, ga de 1, tok 5 runder. Neste kart nå skal etter planen være The Inferno. Hva kan vi forvente oss der, tror du, Tony? Jeg må vel helt ærlig si at det er helt åpent. Jeg kan ikke med sikkerhet si hva resultatet ble forrige gang når de møttes i finalen på Inferno. Jeg vet at kartet ble spilt, men jeg husker ikke resultatet. Selv om meg og deg kommenterte den kampen, Tony, så kan jeg ikke huske. Jeg har prøvd å huske hva resultatet ble. Og kanskje de som ser på oss på Twitch klarer å huske det, men jeg har ikke peiling på hva resultatet ble, men det er fremdeles i mai, og Expert Gaming har vokst mye siden mai. Definitivt. Jeg kan ikke si at BXC har vokst like mye. Så alt opp i lufta når vi da starter her på Inferno. Ja, vi venter bare på at spilleren skal komme seg inn her nå og kjøre i gang. Han brukte altså alt for lang tid. Men skal vi snakke litt om hvordan kampen utspilte seg. Jeg må si at jeg er meget, meget imponert over Spitey, både på T-siden og Z-siden, men veldig spesielt på T-siden, hvordan han åpnet opp kartet, og hvordan han gjorde det mulig for Expert Gaming, og egentlig kunne spille litt sånn som de ville. Ja, nei, jeg er forstått enig, ja. Det er... Hva skal jeg si? Jeg har jo ikke den analytiske evnen som du har der. Det er bra vi deler opp oppgavene. Vi kan snakke om, hvis du synes at det er litt sånn rart de ordene og uttrykkene vi bruker, så finnes det en serieguide på gamemeditv.no som du kan finne, søke opp hvor det står litt sånn ord og uttrykk som vi bruker, hvor du egentlig får vite alt du trenger å vite for å følge med på en slik en dataspillkamp. Er det en OK måte å tyde på? Definitivt. Gamertv.no er jo også et prosjekt av Gamertv.no. De har jo ønsker om å få dette her til å bli fantastisk stort. Gjør dette her bedre og bedre for hver dag som går omtrent. Det er et viktig steg i riktig retning for norsk e-sport, absolutt. Det de driver med i
regi av Godestein hos Gamer har gitt nytt liv I norsk CSGO. Og vi så jo det blant annet bare på påmeldingene. Vi hadde jo flere påmeldinger I CSGO enn vi hadde I League of Legends for pokker. Og hvis du ser på seertallene, så har det en, nei, på spillernummerne, så har det et meget godt signal. Ja, det hjelper veldig mye for norsk e-sport, det. Så får vi se, da. Hva var det jeg hadde I tankene nå? Jo, for dere nyere serier som har kommet inn litt I etterkant av introduksjonen, dette her Gamer.no sin Logitech G Challenge Series. Høsten 2014, hvor det altså, totalt 54 lag som spiller et seriespill om, altså, vinneren vinner 10 000 kroner pluss noe gavekort og sånt nå, om jeg ikke husker helt feil. Du tok ikke det på Altobba, du. Gjorde du ikke det? Nei. Gjorde du ikke det? Nei. Mener du ikke at du husker at det var 54? Ja. Det jeg eller du som har analytiske egenskaper? For jeg hadde bare gjett det. Jeg hadde sagt 64 eller noe. Men uansett, det jeg skulle nevne, så at det her første divisjon. Og det her kampen mellom de som ligger på, hvis jeg ikke husker feil, fjerde plass eller noe slikt. Og førsteplass fra forrige runde, men vi som nesten veldig, veldig tidlig I spillet. Det som kan nevnes at disse to lagene møttes I finalen til på kvalifiseringen, hvor BXT vant 2-1. Hittil har ekspert at det aller første kartet som var Overpass gikk I den favør 16-10. Det høres riktig ut I mitt hodet. Stemmer det. Og han viser en ekstremt sterk CT-side. Få se om de klarer å ta det med videre her på Inferno. Det som også kan nevnes at meg og Tony med I en slik en casting-konkurranse som heter So You Think You Can Cast, hvor vi skal prøve å finne frem til Norges nye e-sportkommentatorer. Her sitter da jeg som ekspertkommentator, mens Tony stiller som hovedkommentator. Og hvis du går på gamer.no/casting, så kan du stemme på oss fra og med rundt 12 I kveld. Det hadde vi satt veldig pris på, da det gir oss mulighet til å utvikle oss videre som kommentator, samt utstyr som vi sårt trenger. Definitivt. Nå skal det sies at maskinvaren min ikke helt på topp lenger, og kan ikke levere beste kvaliteten, dessverre. Akkurat der kan ikke jeg si noe. Jeg har kjøpt meg en ny datamaskin som kommer om en uke, så det skal jeg ikke klage på. Men det alltid nyttig med videoproduksjonsutstyr, og ikke minst opplæring. Yes! Da går det inn I kniv, så da vi egentlig I gang med andre kartet. Har du noen tanker, Tony, om hvem som trekker det lengste strået, eller blir det veldig viktig med knivrunden? Nei, altså for BXT sin skyld, de har jo vist flere ganger før at de jo fantastiske på intern. Så for dem som selv, så tror jeg ikke det spiller noen rolle hvilken side de havner på. Jeg må nesten si meg litt enig, man skal jo følge inn... Jeg kunne bli ivrig og ta et stig, det var det noen som ble sur for, men jeg måtte bare flyre litt. Men begge lag har jo vist at de egentlig har kompetanse på begge sider, men jeg tror for Expert Gaming sin del så det en liten fordel å begynne på å sette, for de har vist nettopp det at de så gode på timing for rotasjoner, de har vist det at de kan gjøre dette med å spille rotasjonsbasert spill. Det kommer til å gange de godt her nå, men BXT kan finne på mye rart. Ja da, skuddlinja opp midten her får Loa Måk ned til 16 HP. Og granaten går inn, den kommer til å gjøre mye skade, ja! Men så trekker hele laget seg tilbake, BXT. Opp på banen stedet. Ingen har rotert fra B. Skipper først inn, får sin første headshot, og Jaken får sin andre, men... Jaken alene på B, det holder ikke helt, for Slick fullstendig klar for utlignende til en 3-mot-3. Venter på flashen til å retake. Kan det virke som, men det ingen flash, de må bare gjøre det med brute force. En fantastisk eksplosjon, tar likevel veldig mye skade. Og det noen som sitter av med flagget på party. Stig pusher inn. Får ikke tatt ut noen som helst, det bare Måke igjen med 16 HP da. Og blir one-tappet av Slick. Ja, nydelig runde av Slick for det første, men også for en
ufattelig god call av Bergstrøm, løper opp og egentlig mister egentlig halvparten av hoppen I lager, må igjen smoke, trekker ned. Ja, de fikk ikke noen rotasjoner, men de fikk tømt alle nades, og så gjør de da en ufattelig god jobb I rushet inn, hvor de egentlig tar slik og Jaken litt off guard midt I rotasj I en litt sånn halvrotasjon, hvor de nøler. Godeste Skippy var I posisjon, men Jaken var litt ut av det, og da kommer de seg gjennom, og så det da egentlig en person av Skipp som sikkert gleder han til Bergstrøm for litt lenger. Nov da, som sikrer med to frags her på både Stig og Spitey, åpner opp avsakten ganske kraftig. Men så spørs det om Bergstrøm kommer til å pushe videre mot A. Det ser ut som de sakte, men sikkert finner veien oppover. Hvorfor ikke det? Ja, finne I entry. De kan jo egentlig bare ta det pent rolig, se hvorfor, om de finner noe, og så bare plante bomben. Det klart at eksperten må skjønne noe på et eller annet tidspunkt her, og hvis de ikke gjør det, så skal det ikke så fort for at de bare går for det som heter for exit frags, hvor man egentlig bare prøver å ta det I det de løper vekk fra eksplosjonsradiusen til bomben. Ja, Bekstre viser at de har briljert tidligere på Inferno. Dette her et godt innøvd map, og dette her også et veldig populært kart I de aller fleste turneringer. Det blir veldig annerledes fra Overpass. Det et kart hvor det fullstendig mulig å starte som T og vinne såpass mange runder som T at setene ikke har noe reelt med penger og egentlig da vinner veldig mange runder som T. Se om Karle og gjengen finner noen killstreaks hvert her da. Tvillig sort. Men det ble et spørsmål fra chatten her om... Nei, følger du med på den du ja? Nei. Må jo titte bort der en gang I blant. Nei, go for it, go for it. Hensikten av en knivduell? Det for å determinere sidene. Vi har ingen bedre måter, og det en god måte å gjøre det på, fordi det faktisk mulighet til å øve på det. Erfaring teller også inn I knivduellen. Så det rett og slett slik at det laget som best på kniv har muligheten til å velge en side som de bedre på enn motstanderen. Og da får, sånn som I ekspertsen I tilfellet, mulighet til å starte CT, som på papiret den favoriserte siden på Inferno. Nå har jo Bergs gjort det beste ut av det, og faktisk fått de to første rundene. Så det ikke alfa og omega, og I teorien så skal det jo egentlig ikke bety noe, for det jo like mange runder som kan spilles. Men hvis du for eksempel på et kart hvor det ikke uvanlig å få for eksempel 11-4 som CT, hvis du da tar grunnen og får tre runder, så du jo veldig motivert til å pushe gjennom og vinne kartet veldig kjapt. Og da kan du få 16-6 mot et lag som I teorien nesten ikke god som deg. Det Spike som åpner opp tidlig på Nov som pusher inn mot sitene her. Alene I pitten. Blir omfavnet helt, får også tatt ut fnies og kommer ned balkongen, men blir til slutt tatt ut av slik. Det bare Måk og Jakken igjen som på rotasjonen allerede. Har fått tatt ut to allerede. Det Slik da som får sin tredje kill. Slik at det strålende denne kampen her. Måk alene. Får ikke gjort noe for det Slik som stikker av med den. Skal ha den der egentlig, altså Måk han var I en god posisjon. Reagerte litt for sent. Måtte betale for den, men nå skulle egentlig hatt den. Og hadde han gjort det, så hadde han kunnet sagt seg en kveld fornøyd med den runden. I stedet for så det Bergstrøm som takler lengste strået. Nå får også Export Gaming også en kjøperunde her. Det nå de må begynne å sette runder på bordet. Det nå vi får se CT-dominansen. Klart oppsett fra Expert Gaming. Jaken står I en veldig aggressiv posisjon. Får plukket ut to stykker da, allerede. Tidlig I banan. Det bra jobb da Skippy hopper ut og egentlig beiter litt for Jaken som får en veldig fin line-up fra Bergstrøm. Og det gjør det så veldig mye lett å spille et CT når du vet at det kun tre stykker som kan komme, for da det ikke like viktig å rotere helt korrekt på hver tid, for det skal være mulig å stoppe de tre hvis du to på en side. Uan pokker chat. Og det kommer til å bli veldig, veldig vanskelig for Bergstrøm og dem, nei, å ta denne runden her. Nå ser det ut som de kanskje velger å fake litt mot mitt. Ingen som stepper ut fra boileren her får tatt ut Måk. Han var fullstendig klar over at Fnien var I boiler. Og Spitey venter nede I pitten, håper på at det kommer noen her, men bomba allerede på vei inn mot B-spotten, hvor Skippy og Jaken står. Skippy eter granat
og Jaken skipper med nesten time og tilrettelagt headshot. Jeg gjør en god jobb med å stoppe planten der. Ødelegg litt av pengene som Vekse har kommet bort nå. Da Stig som stikker med det siste flagget. Og sikrer sin første runde. Det var en viktig runde å få, for de kunne ikke begynne å la Vekse på en måte få en fot innadørs. Og begynne å liksom få selvtillit av, nei, det her, nå er vi i form, og det her har vi. Og dette er liksom, dette er vårt kart. I stedet for så tar de egentlig bare da, altså åpner opp, får to kjappe, driter i å unnske jordtrykket. Og trekke, bare sier det her, vi har aimen, vi har teamworket, dette får vi til. Så har de egentlig bare da knuser det, uten at de får noe annet enn en kill på en kjøprunde. Så må Måk gjøre portene her, får faktisk satt ut fnien, men blir fort retaliert. Det er noen som videre trøkker inn. Får tatt sitt andre kill her. Spike det alene i pitten. Gud, både Småk og Farsha ut, men nå vet ikke hvor han er. Spike det er likevel raskere på sikte. Carl får også tatt Jaken i rotasjonen. Får også tatt Spite. Men Skippy igjen kan Skippy gjøre noe her nå da. I en 1-mot-3-situasjon, og bomba tikker og går. Det vil nesten bare trekke med så mange ned i døden, eller bare sikre våpene som han gjør. Det blir litt grann lite kommunikasjon hos ekspertgutta i det rushet kommer. De utfordres uten å støtte fra Spite i pit. Når han egentlig burde vente at Spite var i posisjon, og så burde begge to titte samtidig, sånn at de fikk to vinkler på dem. Eventuelt spilt enda smartere, hvor Sviti bare ventet på at de skulle røpe over en imaginær linje, og da sitter Sviti frem. I stedet for da, så går Stig ned på site, og Ulle går til BX. Skipper også sikre med det første flagget ned banan. Får også med veldig mye informasjon fra det her, og velger da å rotere tilbake mot A, og det er jo til fordel for Expert. Ja, gjør det mest ut av den AK-en. Slik da. Får pika ut Skippy som prøvde å stoppe den pushet. Ja, ikke noe Speedy som må stoppe det her da. Spicy prøver å få det headshotet, får også headshotet på Nov. Jaken alene nede i pitten. Har veldig mye skade. Stig på backstaben. Blir plukket ned av Mikkes, som var helt klart igjen. Mikkes får sin andre. Får også sin tredje. Da blir Måk igjen med P250. Han gjør seg der, Måk. Må gjennom fnyen først. Nærmere nye av plage. Granaten går ned, og Måk spiser litt grann av granatskade der, men Mikkes prøver å få det fjerde killet sitt. Stråler den av Mikkes og gjør en god jobb der. Godeste november med å ikke bli tatt ut av den boss, eller den der irritasjonskomboen som var Jakin og Spiffy i pit og side. 5 runder nå for BX3. Det var dette som ikke skulle skje hos Expert. De skulle ha mye penger, de skulle ha mange runder på rad. I stedet for så har det skjedd hos BX3. De har en sunn økonomi. Ganske mye penger i laget. Måken går inn. Og pushet er allerede i gang. Stig klarer å gjøre en god del skade innover mot BX3-laget. Blir flashet og småket ut. Men Stig får sikret sin nummer 2 og nummer 3. Får også pika ut Mikkis. Sikrer sin fjerde. Og får en ace! Ved å ta ut fnien. Fantastisk spilt av Stig der. Hva skal man si, får en gjennom småken i det rushet skjer, gjør en god jobb med å ikke bli værende for lenge, slik veldig mange gjør, trekker heller rundt og prøver å backe opp Måk, har jeg lyst til å si, på archen. I senden da, så går han ned, og det er Stig som må på en måte rydde opp det rushet. Gjør en god jobb med å få to kjappe, vi får en fullflashet person i nubben, som det heter. Oi! Er nok heldig nok til å få fnien også. Fint skudd av fnien der, for det er bare Jakten igjen som får sin første.
og har allerede fått smaka av inngangen mot B. Tvinger Bakestre tilbake. Spitey i det spooking går vekk for å satt ut nå. Det litt sånn at du dør innvendig. Det Stig gjør akkurat der. Dette er jo en veldig vanskelig 2-4-situasjon for Bakestre. Ja, det er klart. Jeg har ingen god råd til de heller, for det her må de bare stole på sine egne evner og prøve å finne muligheter. Det er vanskelig, for det er for eksempel må få et adrefnir nå, det er 5-3. Har fått to foran nå, ekspert, og det er det de trenger. Nå går pengene ned for Bakestre. Nå er de nødt til å ta en eko, og ekspert burde i teorien få sin fjerde runde. Godfølelsen er på vei. Du trenger må også komme på tavla. Skippy, ikke så viktig. Og Stig og Spitey fortsetter å spille så stort. Aggressiv runde på banan fra ekspert. Den granaten spiser jo slik litt i gang, ja. Tar noe skade her. Oi! En fin molotov som stoppet rushet fint. Granaten nummer 2 som kom ned, den tok veldig mye skade på Bakestre. Kurs er allerede på veien, Skippy åpner med sin første, med sin andre, får også sin tredje. Og Jaken holder også stålkontroll, men det er Mikke som får det tatt til Skippy. Får også Jaken, men det blir Måk. Det er enkeltprestasjoner på enkeltprestasjoner på et lite lag med sultetøy, og så er det nye enkeltspillerprestasjoner oppå der. Men når du kommer til topplag som dette her, så må du nesten ha enkeltprestasjoner også. Ja, du må ha det så lenge du ikke har for mange av de. Hvor du har for eksempel spillere som Skippy som normalt. Altså grunnen til at jeg sa at det ikke er så viktig at Skippy kommer seg opp og frem, så er det fordi han er en caller og en tradisjonell supportspiller. Da er det ikke så viktig at han sitter med 30 kills. Mens det skader jo ikke. På ingen måte. Får faktisk et ganske kraftig push ned fra banan her. Nå var klar over den. Får tatt ut Måk. Men Jaken er allerede på plass. Retalerer ganske fort. Prøver å få inn på her, men det er slik som får også tatt ut Skippy. Og Bakestre sitter nå med Man Advantage. Nå er det Stig og Speedy som må stoppe det som kommer i koden. Spitey får early pick på Slick. Får også lagt inn en... Altså, Molly her da? Det er bare Molly som, ja. Stig, vet du. Får sin første. Er i en situasjon som kan være vanskelig, får også Mikkis, blir til slutt tatt ut av Card. Jaken er veldig lav. Det er også Card. Men har ikke fått lagt ned bomma enda. Den kommer der. Jaken vet at han må pushe inn. Men Card på en veldig defensiv posisjon her nå, prøver å gå rundt han. Ja, nei, her skal det være den som titter først. Får Baconet. Jaken prøver på en måte å finne... Oi, Jaken! Så nære der at Carl blir tatt ut, og nå får han... Diffusen får en bruk av en incendiary da, Jaken! Dæven dette! Sjekker alle sidene, eller alle spots hvor Jaken kunne være. Nei, hvor Carl kunne være. Jeg satt med venner i går og så på gamle flagmover, og da så jeg på Vitrolic at X09, hvor Red Eye sier at Vitrolic skal føre tilbake 60 CS, og hvis det noensinne har vært noe 60 CS i Norge, så var det det godeste Jaken gjorde nettopp der. Det er en god molly da på Stig, for han får tatt ut 3 stykker! Og det er jo da Måk som sikrer ham det fjerde, Mikkis får retaliert gjennom småken, vel merke. Det er Skippy som sikrer ham med det siste fragget. Fantastisk spill av Stig der. Ligger på toppen av scoreboarden også med hele 12 kills. Er så i form nå, Stig. Viser hvorfor han er i en så etablert line-up. Det er noe, ikke sånn at man skal ta spilleferdigheter for gitt. Men det blir gjerne litt sånn på den nivåen her. Og da er det godt å bli minnet på det av sånne spillere som Stig. At det er en grunn til at jeg er der. Det er en grunn til at jeg ikke bare kan plukke opp Akon og, eller datamusa. Altså, det kan hvordan tør på det, og bli med i disse dagene. Det er også ferdigheter ute og går. Skal vi se da, det blir Måk som sikrer meg det første killet i
T-Apartments. Han kjører på en smoke, men... Rekert. Det er likevel Skippy. Får ikke lov nok. Er det bare på 17 oppe? Det er befarlig der, Skippy. Prøver seg på noen cheeky. Funker ikke helt, men det viser at de har selvtillit nå i ekspert-lineupen. Se om November kan få til noe i siden her nå. Vi venter bare på at Nov skal pushe ut på balkongen, og får også tatt ut Nov i det han gjør det. Det gjør det jo enda vanskeligere for BX3 å gjøre noe videre. Men pushet er allerede på vei inn mot B-spotten, hvor Jakob står. Blir lovende etter 3 HP, får likevel tatt ut fnien, og det er Mikkes som er på hjørnet her. Får 2 fine skudd, da! Strålende spilt av Jakob, som bare løper og leker rundt denne firkanten, som den populært blir kalt. BX3 har råd til å kjøpe opp akkurat. Men skal ikke ha råd til det hvis de nå skal bli tvunget opp, og Mikkes luser ut, så han lurte litt på om han skulle dra en AP der. Men valgte å gå opp til en AK, kunne gått på glasken nå. Aggressivt er det mitt. Selv om jeg kanskje kaster, jeg sitter med hjertet i halsen når slike situasjoner oppstår. Og bak med en god posisjon. Og har tatt et slik som prøver å spotte ut noen, men... Stopper jo likevel rotasjonen ganske kraftig. Mikkes gjennom smoken får også satt ut Mok. Stig blir også pika ut av Nov. Men tradesene kommer, og det er bare Jaken igjen på rotasjonen mot både Nov og Mikkes. Nov vil ha merke på 27 HP. Er blitt boostet opp på siten. Ja, veldig uhjort å gjøre det som T. Men Mikkes... Med et rent headshot får også tatt ut Jakken, sikrer seg enda en runde for BX3. 7-6 nå, og vi har hyllet Stig hos ekspert, og Spitey hos ekspert. Jeg synes hele tiden at vi hyller Mikkes også, han har sittet med 13 frags, han har spilt strålende. At ikke minst, selv om han har hatt mye frags, han har også hatt veldig viktige frags, som har endret runder. Majoriteten av frags hans har vært i de rundene hvor de har vunnet. Det er klart at de har en virkning. Mok da, som klarer å stikke av med fraggen her mitt. Har også fått sikre seg veldig mye informasjon for Expert Gaming. Jeg gjør en god jobb her med å ta ned mye av livene til BX3. Spite står klar i bedroom. Hører faktisk nå også får toppen av. Er klar over at det er flere her, men det er Slick som sikrer at han ikke får noe flere frags. Det skipper vi allerede rukkert i grunn. Dette blir en massakre om de velger å gå for med. Mok da. Får tatt ut Slick med den lille piken. Men blir til slutt sprayende av Mikkes og Card. Ja, altså det er helt innenfor å spraye gjennom Smok, så lenge du ikke stopper. Legg deg. Stig får tatt ut snyen. Og det er Skippy som altså... 8-6, det er så mørkt ut her for ekspert, men nå har de tatt kampen inn i sitt spor. Har 8 runder nå, ser det ligger an til å også få 9 totalt. Og da er nok ekspert veldig, veldig fornøyd med hvordan det her har gått. Men det er fremdeles ikke lett å ta 7 runder da, som blir minimumen for ekspert for å vinne det her. På det, da skal de ha en veldig god T-runde. Vi ser faktisk 3 AK-er og 2 håndpistoler på terroristsiden. Det er ikke helt gunstig, for Stig og Spitey er allerede klare i apartments. Og så ble pushet der, Skippy alene. Pusher ut. Får sikre seg 1 kill, mye informasjon også. Så det kanskje er flere folk der. Det er slik du ser når lag har begynt å få selvtillit, da gjør de sånne ting som det der. Ikke stanna, syk aim for å satt ut Mok som var på vei ned mid. Straffer den selvtilliten vi nettopp prater om. Det kan også føre deg til at du gjør litt dumme ting som har muligheten til å slå negativt tilbake på deg som spiller når du går litt aggressivt. Men må jobbe aktivt for å sikre denne runden her da, BX3. De er
to mann nede, begge med cirka halvt liv. Men hvis Expert Gaming fortsetter å spille som de har gjort, så vil de også sikre seg... Hvis de også tar den mappa her da, så vil de sikre seg en ledelse over Vekstre i serien. Men Jakin får faktisk to raske fine skudd, og avslutter den første halvdelen av Inferno. Det er slik vi forventet liksom, at ekspert, liksom faktisk, jeg har blitt 14, uansett. Det ble 9-6 til ekspert, og... egentlig, det som var en god T-runde for BX, de falt litt sammen på slutten. Om det var kun av ekspert sin evner, eller hva, men de begynte veldig, veldig sterkt, og hadde fortsatt i samme spor, så hadde det sett ut veldig, veldig mørkt ut for ekspert. Det sa, hva ekspert kan gjøre på T-siden her, og hva BX kan gjøre. BX har tatt 3 mot 3. Og først så kommer den inn. Det er Mox som sikker den første killet, men... Wow! Bare trading frem og tilbake. Ja, det her er bakventland. Det her er bakventland. Det er ikke seten som skal pushe. Nei, for nå har jo ekspert en god mulighet til å pushe inn på A-siten, hvor Mikkesår får faktisk tatt ut jakken og tar ut Stig i tillegg med to fine one-taps. Jeg har ikke ord for de der one-tapsene der. Det er, du trenger jo ikke mer enn en person på A-siten, og Mikkes er i så form som han er. Har jo strålende, vi må vise det også her, 18 kills for vår godeste Mikkes, spiller strålende. Å, blir skutt i hodet der, det har spritet i midt faktisk, så tvinger han tilbake en Jarsen. Gentry. Mok prøvde å pushe seg gjennom smoken for å gjort litt av en skade på Mikkes som sto inne i apartments der. Fnien har hørt det snyke seg inn offensivt, men han blir sveffet for det. Åh, F9-en får også tatt det skippet. Takk gudene for et godt headset, si. Ja, men det var vel det vi pratet om i sted, var det ikke det? Ja, det var det da. Et spill som CS, så er det noe som fanns. Det er en informus som ikke løser veien, og så er det bra headset. Spritig. Noen gang med et headset. Var vel merke helt flasjet der. Headset. Jeg mente headset, beklager. F9-en sikrer sin andre her nå. Men... Jeg har ikke blitt straffet for å gå så offensivt. Bomba er alene mot... Nei, alene, sier jeg. Mok og Jaken er feil mot B. Hvor er det Vendel som er alene? Fortsatt veien, og får faktisk satt ned November uten problemer. Bomba går ned. Nydelig lest av ekspert. Dette er en strålende ekorunde. Jeg får 3 stykker og bomba allerede, og kan forsvare det her. Men Mok da, med en kinkig posisjon for Slick. Slik så ikke at Måke stod der. Jaken har vist at han kan danse rundt den her før. Får tatt ut 9, 10-7. Og får en runde av ekspert. Finner faktisk en Famas også som han kan ta med videre. Det sparer veldig mye penger for ekspert. Ja, for BX3 er nødt til å gå ut i en sparerunde her, eller Eko som vi gjerne kaller det på hagspråket. Og da... Jeg trenger ikke han å kjøpe opp noe bak han, han kan sitte med den, som du sier. Fortsett å bruke den. Dexter prøver litt aggressivt ned bananen, se om det kommer noe opp der, men... Han kan hente. Det er jo Stig som åpner opp tidlig på F9-en med sin PP Bison. Ja, gikk jo litt aggressivt i side der F9-en og blir straffet for det. Jeg vil ikke ha en til sånn runde som F9-en hadde i forrige runde der, Stig. Og... tvinger han til å betale for sine aggressive tendenser. Denne Chris da, har blitt boostet opp i Kold. Ja, dette her blir jo en skuddlinje, uten tvil. Det er Kold som sikkert har første killet, men Stig pusher inn og får 2 fine kills på Bakesre. Og åpner opp siten helt. Det er faktisk ganske viktig at disse gutta som har SMG i løftet til kun Stig da, at det er han som får killsen, for du får nemlig litt mer penger for å få kills med SMG, og det kommer de til å få god bruk for. Se hvor mye penger Stig har opparbeidet seg denne runden, sammenlignet den ting ut med resten av laget. Det gjør jo at han kan droppe rundt til de som skulle trenge det senere. Slik jeg prøvde å steppe inn der og få ding av spite, men traff ikke. Nå har satt seg opp godt til å kunne få exit kills. Ta
kan finne jaken her. Ser han akkurat det han hopper ut. Vet hva han skal sikte når han kommer ned. Han kan gjøre stor skade her nå. Og faktisk nå ut av det litt fornølende I det han skal jage etter. 11-7 nå til ekspert, og de har startet bra. Meget bra. Det blir jo enda en sparrunde for det ekstra her. Ja, de nødt til det, men de skal ha råd etter denne runden her. Har også fremdeles kevlar på november. Det var en sånn 30-50 kevlar-runde. De hadde her forrige runde, hvis ikke dette helt feil. Nå det gode penger på enkelte, så det var ikke alle som kjørte på det. Knien og Carl hadde ikke det. Det var jo da de som måtte bøte med livet også. Skippy snikker seg opp bananens prøve, så man kan finne noen. Og veldig tentativt rolig runde av ekspert, slik det egentlig skal være på en annen tek, og de prøver egentlig å se. Det noen fra BXT som går aggressivt? Det noe vi kan straffe dem for? Da det ikke det, og da må ekspert begynne å jobbe litt. Sånn som du ser at vi skal snart, håpentligvis. Ja, for klokka tikker og går. Får se om vi kanskje får et kill fra Jakob her. Får faktisk tatt ut Mikkes toppmid. Ja, da skal vi ikke se borti fra at de velger oss bare satse på den, og det nettopp det de gjør. Ja. God posisjon sammen med Carl. Med en fin pick for tatt ut nå. For innmellom er ikke noen våpen. Det Skip og Spite som hjelper dem å rense opp. Og rotasjonen fra Bakestre allerede I gang. Skal legge noen våpen de kan jobbe med der for, I midten på Bakestre. Og da som får tatt ut Jakob får gjort noen skade, men Stig og Spite allerede klare for rotasjonen. Det gjerne slik med Inferno at hvis du først får en plukk og så kjører du veldig, veldig, veldig eksplosivt og kontant og bestemt etter det, så rekker man rett og slett ikke å rotere riktig for å demme opp for det. Slik tilfelle var her nå. Nå var Fnien og Carl I gode posisjoner fordi Fnien allerede var aggressiv oppe I apartment, men de fikk ikke noe særlig mer enn en kill ut av det. Det kunne vært mer, men alt I alt så skal jeg ikke være fornøyd med at de mistet to. Det veldig, veldig innenfor. De mister ikke for mye penger på det. Det innenfor forventningene. Skal vi se da. Nov prøver å pikke aggressivt her mot banen. Det Skippy som sikrer han mest skade gjort. Og Slick allerede klar. Får tatt ut både Skippy og Spitey gjennom smoken. Nov prøver aggressivt og får tatt ut Jakken. Klarer dette her. Sprayer litt gjennom smoken. Får også tatt ut Mok med headshot. For en underlig runde. Ekstremt. Men I favør av VX-et. Så får vi se da, det jo, Stig har jo vist til at han klarer å gjøre mye rart. Han blir velmerkelig lovende til 12 HP, og det veldig viktig han kan gjøre når Mikkes kommer av P1. Ja, 12 HP viktig runde for hver sted. De trengte å få litt runder på papiret for å bygge opp økonomien. Nei, dette her. Dette skummelt. For å være ærlig, jeg vet ikke hvem som kan stikke med seieren på dette kartet her. Men velmerke ekspert leder jo. Ja, på dette tidspunktet her så det veldig åpent det, men hvis ekspert begynner å få en runde nå, hvis de får denne, så skal Bakestre ha råd til å kjøpe opp. Så det ikke låst noe som helst, Bakestre må få et par runder back to back etter hverandre på godt norsk. For å begynne å sementere. Comebacket. Jakob har fått pusha inn I barnen her, men det F9 som får tilgått Stig. Jakob retalierer, blir vel merket retaliert igjen av Card. Det en 3-mot-4-situasjon for Team Expert. Det kommer til å tvinge rotasjon fra Bakestre på grunn av den entryen. Da det muligheter. Så svart jeg smoker av hvert øyeblikk I hvert fall. Disse coilsene som Mikkes sto på med AVP. Da kommer pushe inn Spitey I ledelsen. Spitey litt av en granatskade der fra Bakestre. Det Skippy som får tatt ut Nov. Spitey får også tatt ut Slick og Mok. Har pushet aggressivt inn mot CT. Får også tatt ut Mikkes. Ja, Carl ikke I posisjonen I det hele tatt.
Ikke så hadde du rukket å kaste en granat, og fikk også tatt litt noen der. Jeg vet ikke om hvem det var, men det er jo Spite som sikrer runden for Expert Gaming. Det. Ja, nå. Veldig god jobb med rushet der. De kommer seg inn for isolert individer, for åpnet opp for en til en mot en eller to mot en situasjoner i dem sin favør, gjennom smokes, og gjør en god jobb med å wrap rundt og ta og sikre siten i samme tidspunkt og få da tre kjappe flokks på idérotasjonen kommer, og Carl igjen i mulig posisjon for da 13 runder tvinger godeste Bakeside til å kjøpe opp alt de har, for de vil ikke ha ekspert på 14. Så hvis ekspert tar denne runden her nå, så er det mest sannsynlig over for Bakeside. Ja, det blir Skippy som åpner opp tilsynningen her. Og Mok finner Card, finner også Mikkes, og det gjør det ekstremt vanskelig for Bakeside å gjøre noe videre her nå. Ja, skal han se til og med se ut som Nov og slik, bare tar det helt igjen og setter seg på defensive posisjoner og bestemmer seg for at det her skal vi spare litt på. Draken hører jo at de ikke er interessert. Det gjør at plassen kommer og at resten av ekspertlaget nesten bare kjører på og sier at dette, dere kan ikke få lov å spare de to våpene der. Det kan jeg bare glemme. Så da. Om Jaken kanskje finner noen her. Kanskje ikke en granat. Får skadet Nod med 30 HP. Men det er Slick som... Åh, den crossfaren av Slick. Og nå... Men... Expert stikker likevel av med... Taper... Taper litt mye på det, taper tre spillere, men likevel, altså det her er det snakk om at det er viktigere å hindre at Bakeside får lov å spare de våpen der, for de visste at det her har ikke råd til, de kjøpte noen fra Masen, de har lite penger, de kan ikke få lov å kjøpe og beholde de, for det kan de gjøre skade med, de kan gå aggressivt, få noen plukk, og sikre noen våpen til resten av kameratene sine, det skal ikke de få lov til. Så da. Nå prøver seg aggressivt ned banan, får faktisk takke Spitey off 9-en, tar et Skippy i A-apartments. Skikkelig fighter vil jeg her nå i Bakeside. Ja, de har ikke tenkt å lave noen du her, men Stig blir den som finner F9-en som prøver å gå litt aggressivt. Prøver å hente informasjon, men en 4 mot 3 situasjon. Vel å merke, Expert Gaming har våpen, det har ikke Bakeside. Det er klart at hvis Expert Gaming tar denne 2-0, så er det et statement fra de, uten tvil. Så Mikkes får både tatt ut Stig Aken, men Mok er klar for også tatt ut Nov. Ja, det er bare en 1-4. Jeg har nå gjort det til en 1-2. Det er ikke mulig å ha 30 sekunder på klokka. Må få gjort noe her nå. Det blir slik. Sikrer han med siste headshotet. Sikrer at runden går videre, eller matchen går videre. Ja, en runde som kanskje ekspert slår seg litt i hodet over. Den skal egentlig ikke gå veien til Bakeside, men de var flinke. De fikk tidlige plukk. Og ekspert faktisk litt såpass satt ut at de glemmer å kjøpe. Det er faktisk bare tre av de som går ut av T-spawn med våpen. De må faktisk løpe tilbake og plukke. Så her er det muligheter for Bakeside å komme seg aggressivt tidlig. Det er nettopp det de gjør, spesielt på bananen. De har allerede noe å slippe aggressivt ute. Suser bort en runde, eller bananen her nå. Ekspert. Det... Det går ikke bra for ekspert i og med at han mister muligheten til å gå aggressivt opp på bananen, men Carl tar jo litt en mye granatskade. Nå må jeg tvinge Jaken tilbake igjen. Stig blir også tatt ut av F9-en, som går aggressivt i apartments her. Nok en gang her da. Mikkes hentet ned av Spitey. Skal ikke ha noe av dette her. Og Carl retalierer. Men Carl med sin fine dobbelt. Mok blir jo den som tar ut Carl igjen, og F9 blir backstabba i apartments av Jaken. Det er en tomosituasjon. Var det at vi snakket om å traffe F9-en? Det skjer litt senere enn det de fleste lag hadde gjort. Normale blir veldig feil ordvalg. Men de fleste lag har nok... Slikt da med fint headshot. Straffet han litt tidligere. Akkurat at bombegårdene prøver å spraye gjennom, men
får ikke noe der. Dette her veldig vanskelig for Måk. Prøver å flashe Nov, som man hører. Det jo liksom sikret med enda et frag. Og Bakesre sikrer seg enda en runde igjen. Vil ikke la dette her gå Expert Gaming sin vei. Ja, Bakesre har virkelig gjort en god jobb med å pushe over og fordelt killsene bedre enn de gjorde som T. Det tror jeg kanskje var noe av grunnen til at det sleit litt der. Nå er det 10-14, og plutselig så er Bakesre veldig inne i kampen igjen. De har tatt to runder på rad. Det gjør at pengene til ekspert er litt nede, fordi de har vært flinke til å tvinge ut killsene hver eneste runde. Nå må ekspert prøve å jobbe og finne dem. De killsene som er, det kan være via igjen med B-rush. En granat fra... Hva ser jeg? Slikvar da? Ser nok det. Gjør mye skade på både Skippy og Stig, som hadde pushet opp banan. Og nå kommer jo skuddlinja fra Expert Gaming opp. Mid, så får vi se da hva de klarer å gjøre her. For en popflash! Å herregud, det blir jo brensing! Ja, en nydelig popflash fra Mikkel, sier at Carl kan bare komme ut og spotte det som er, tar en kill, trekker seg tilbake igjen, for han vet at de kommer til å gå ut av flashen snart. Mikkel får også tatt en, men så kommer dobbeltnadesene inn, og det blir bare total slakt. Du så den faken de prøvde på B, den var kreftig nok. Mikkel sto klar til å legge en antiflash over, det var stort sett det. Og så hadde de selvtiden til å holde mitt og lese det som kom der. Litt for tant, litt for sent av ekspert. Jeg må nesten si at jeg endte med å være målløs. Det var jo slakt, rett og slett, fra Bakesre. Og så får vi se da, om Expert Gaming kan gjøre noe videre her nå. De har jo mistet veldig mange runder på rad her nå. Kan ikke la dette her gå noe særlig videre, for da vil Bakesre ha penger nok til å kjøpe opp resten av runden også. Vinner og kommer litt skummelt der, men har ikke mye penger her nå, Bakesre. Den er viktig av Jaken. For å få noe tidlig, den popflashen der fra Card får ikke tatt ut noen mellom merket. Skal det her være runden da? Og Slik da! Får tatt ut Mok før han blir smoket ut. Sørger også for å smoke Library. Igjen! Får tatt ut Spitey. 2-3 situasjon. November prøver å pushe på. Skal vi se her da. Det blir ikke sett. Der blir han sett. Han må trekke tilbake igjen. Kommer seg ut på siden her. Kanskje... En potensiell finale vi har fått inn i kampen her nå. Bakesre sliter veldig med å komme seg til site og få tatt igjen. Jaken i lufta får tatt ut Nov da. Da får Slik igjen. Slik som er smoket ut. Får faktisk satt headshot på Stig. Men 18 HP. Har ikke tid til dette her. Har ikke tid til å tulle rundt. Blir til slutt. Ja, han står egentlig bare igjen for å tvinge at ekspertspillerne dør. Klarer jo ikke det heller. Men ja, jeg vet ikke, det eneste positive vi kan si fra Bakesre på denne runden der er vel 10 i styrkarakter for den doble back, nei, foroversalton til november ut fra balkongen der, i det han ble skutt i hodet. Just over det så var det bare tekst. Det var helt fantastisk spill av ekspert. De fikk plukket og plukket, gjorde en god jobb med å stenge ut rotasjonene til Bakesre. Og nå er det litt desperat kjør fra Bakesre, blir hindret på bananen, og har de bananen. Jakin bare peiser på og tar over siten helt alene. Bomba kommer etter. Er spikeren i kista fra ekspert. Får se da, Mikkes slår ganske aggressivt igjen. Måken er på pika ut. Måk gjør seg klare for retaken helt utsendig. Carl prøver å få gjort veldig mye skade igjennom. Men Stig er jo på helt feil sted. Blir jo til slutt plukka ut av snien. 2-3 situasjon for Team Expert her. Må sørge for å holde her nå. Men Mikkes prøver å gjøre veldig mye skade, det holder ikke helt. Fnien er allerede også på vei inn. Jadman. Jaken blir tatt ut av Mikkes, men det blir Bakesre. Rekker det med å defuse da? Ja, det skal han akkurat gå ganske greit. Og klorer seg fast med desperat kjøp. Jeg bare fucker der Steven i Stig med i midt der. Der burde han komme seg ned mye til det. Nå vet jeg ikke om Fnien var superaggressiv og hindret han fra å rotere. Det kan godt være mulig.
Da burde de heller tatt litt mer ro. De fikk to entries. De var ikke nødvendig å løpe inn på B-side slik de gjorde. De kunne tatt seg litt mer tid og bare sikret av at de tok over noe som et lag. Derfor så blir de veldig, veldig aggressive i det som egentlig var en 4-3 situasjon. Da er de tungt ut til å ekoe. Her, ekspert game. Pusher kommer opp av mann. Pusher gjennom smoken. Blir tatt ut av slikta for sin tredje, for sin fjerde, men det er noen som tar det siste. Oi, oi, oi. Fantastisk spill av slik der. Ja, nylig jobb og slik. Samtidig så er det ekspert som bare løper gjennom smoke. De innser at vi får råd til å kjøpe neste, bare får runden ferdig med. Vi gjør det på kjøperundene. Tar så slik tid til å prate her i starten av runden, ekspert, men de kan ikke ta for lang tid. For da kommer slik og november aggressivt på bananen og hindrer det som skal være kontrollspillet til ekspert. Så ser vi at de har fått smoke langt ned i bananen og sørger egentlig for at ekspert ikke får gjort noe med bananen i det hele tatt. Får lagt inn granat, får litt grann skade, men Mikkis prøver seg aggressivt på midten. Får tatt ut smoke. Ender vi om ekspert på 12 HP selv. Får vi se om Team Expert kommer til å kaste enda en person inn i døden senere. Jobber seg mer mot banan nå. Men Fnien da, i bedroom, blir tatt ut av av Fnien. Fnien får en fin dobbel her, da bare skipper igjen i second mid. Det er ikke stort du kan gjøre her nå, altså. Problemet er jo at hvis Skippy ikke tar det her i denne 1-5-en, så har de mest sannsynlig ikke råd til å kjøpe neste, eller? Carl som sikrer med det siste fragget, og sikrer seg 14. runde for B-Extra. Og Team Expert Gaming må ta denne runden her hvis de vil ha 3 poeng og komme over B-Extra i ligaen. Hvis ikke så går vi nok til overtid. Jeg er faktisk ikke helt sikker på hvordan det fungerer i ligaspillet. Det blir uavgjort. Da blir det 1 poeng til hver. De siste kartene er uavgjort? Ja. Jeg tror ikke det blir noe uavgjort spill. Det kan vi helt enkelt finne ut hvis vi kommer til det. Nå kan vi få arrangør til å bekrefte fortløpende. Skal vi se hva. Expert Gaming er allerede inne på A-siten hvor Mikkis står. Bomba går ned. Mikkis prøver rett og slett å finne et headshot her, men blir lånet etter 22 HP, og det er Stig som får en fin dobbelting. Stig får enda en, faktisk. Hvem trenger overtime når det er 4-2? Det har vært ekorunde. Får en her slik. Dette er jo fantastisk. Trenger å holde det et par sekunder til her, ekspert, for å ta 3 poengene, for å sende medlemmen, sende medlemmen, og Stig på 3. Jakin tar siste, det er 16-14, ekspert sier det at mens dere har sovet de siste 4 månedene etter det ufattelig ille 2-1-tapet mot nettopp ekstra, så har ekspert øvd og blitt en av store gutta internasjonalt, og også nå tar 2-0 i kartet mot ekstra. For en kamp, Tony. Det er helt sinnssykt. Spesielt av Expert Gaming. Du sa jo tidligere, rett før vi startet, at Expert Gaming kanskje var litt sånn underdogs. Sånn med tanke på på tidligere resultater innbyddes. Ja. Så vil jeg absolutt si at ekspert er på papiret det. Nå har de ikke møtes så ufattig mange ganger. De har møtes noen ganger. Men nå kommer jo Expert Gaming hit. De viser B-Extra-gutta hva de kan, at de er gode hele veien gjennom, og sikrer seg 3 poeng i denne serien, og sørger for en ledelse over B-Extra. Det er jo fantastisk spill. Ja, det her er på en måte det Expert Gaming trengte etter å ha tapt et kart mot Nordic Warthogs og fått av den erklært som uavgjort. Så kommer de nå, og så får de en 2-0-seier mot en så viktig konkurrent som B-Extra. Det er liksom, det er gjerne mot lagene som er utfordrere, som NW3, Lions EK, etc., som du trenger, for du på en måte ikke skal få uavgjort. Og så er det heller da mot lag som ekspert, BX3, T-klubben, disse litt mer forhåndsfavorittene, hvor det på en måte er litt mer ok å få uavgjort. Og så gjør jo da ekspert det som er viktig her, og får nettopp da denne trepoengen som blir så viktig når de først har fått da en 1-1-kamp.
Ja. Har du noe mer du vil legge til her nå? Ja, jeg litt småsett etter denne liten kampen her, så det skal bli godt med en dusj. Vi må vel bare si at det her er vel kanskje er vel da den siste kampen vi kommer til å kommentere i denne konkurransen. Konkurransen jeg snakker om er jo da denne So You Think You Can Cast, hvor vi konkurrerer om å da bli Game of Thrones sin kommentator. Og da vinner litt premier og slikt. Hvis du likte det du hørte, og så for øvrig, det er jo en del av greia det også, å velge hvem du skal se på, så du kan du stemme på meg og min hovedkommentator Tony Bo Stark. Stark. Ja, han heter Tony Stark, ikke tenk noe mer over det. Så går du på gamer.no/casting. Det åpner om noe sånt som en 4-5 timers tid. Du kan stemme gjennom hele morgendagen. Så hvis du likte det du hørte, ta gjerne og stikk inn der og stemme på oss. Det hadde vi satt ufattelig pris på. Det åpner opp muligheten for at vi kan faktisk vinne rubbel og kake og bit i denne konkurransen. Uansett, som jeg sier, at konkurransen for min del har vært en lærerik opplevelse. Jeg har ikke hatt denne ekspertrollen så veldig mye tidligere. Og jeg må si, jeg synes, hvis jeg skal være helt ærlig, så er den gøyere for min del i hvert fall enn hovedkommentatorbiten. Så det er noe jeg gleder meg til å fortsette med videre også. Jeg tror jeg skal avslutte casten for min del, ja. Med å slippe en bombe, men først så skal du få lov til å si det du ønsker å avslutte med, så skal jeg ta og avslutte med en liten bombe. Den er god. For dere som ikke helt har fått det med, i og med at han ikke nevnte det selv, vår ekspertkommentator i dag, det